Vi skal se på løseligheten til sprittusj, om den løses opp av de forskjellige alkoholene. Da har vi noen dråper av hver oppi en aluminiumsskål. Bokstaven forteller hvilken alkohol det er. P-der er propansyre. Nei, propanol. Mens B er butanol. De to første var metanol og etanol. Fra venstre. Vi ser at metanolen var veldig god til å løse opp sprittusjen. Etanolen er ganske bra den også. Propanolen, den er ok. Butanolen der er jeg litt usikker på. Ikke sikker på om jeg fikk nok stoff oppi der. Men det kan, ja ja. Den løser opp sprittusjen den også. Til alle løser opp sprittusjen. I litt varierende.